Jeg står her med Bjarne Bjelland fra Stavanger. Hvem er denne mannen jeg har foran meg? Ja, jeg er... Tidligere så har jeg vært politimann i 35 år. Ble pensjonert der for 9 år siden. Jeg er ikke så veldig gammel for det. Fordi at der kunne du i hvert fall gå tidligere når det var 57 år. Ja. Etter det så har jeg jobbet i, ja, jeg jobbet i omsorgsbolig med ungdom som har forskjellige diagnoser. Og så har jeg vært en god stund i politikken, bystyret i Stavanger, kommunalstyret for oppvekst i Stavanger. Og så er jeg jo i dag fylkessekretær for Ord og Israel. Og skriver litt artikler om Israel. Ikke det som går på det bibelske, men det som går på det politiske. Og det er viktig. Vi skal komme mer inn på det. Men som politimann, har du vært stasjonert bare borte i Stavanger, eller har du vært flere andre steder i landet? Jeg har vært i 10 år ved Oslo politikammer, og så har jeg vært i Sandnes, og så har jeg vært lengst i Stavanger siden 1993 til 2012. Ble du en kristen i unge år? Nei, det ble jeg alldeles ikke. Hvor gammel var du da, når du tok det standpunktet? Da var jeg 47, når jeg omvendte meg. Var det på bedehus, eller var det hjemme det skjedde? Nei, det skjedde i Stavanger konserthus. Det var de årene som var det fellesmøter. Mm. Og jeg hadde en meget god kollega som jeg jobbet sammen med på den gangen kriminalvakten i Stavanger. Og han hadde Israelsflagget, og så hadde han det norske flagget på veggen, og så hadde han Bibelen liggende på pulten foran. Og det var veldig spesielt, syns både jeg og alle andre, og vi hadde vår store glede i å spørre han om alt mulig i lunsjpausen, og han svarte villig vekk. Mm. En dag så åpner han opp døra til kontoret mitt, og så sier han, jeg skal ikke mase på deg om noe, men du, jeg har et ark her som jeg vil gi deg. Mm. Og så la han det arket på bordet, og så jeg det var en invitasjon til fellesmøtene, så tenkte jeg, ha, nei, der skal ikke jeg gå. Mm. Så jeg tok arket og kastet, og arket lå og vippte på pulten der, falt ikke ned i papirkorgen, så tok jeg arket, og så leste jeg, hjertelig velkommen, Bjarne. Hilsen, Helge. Mm. Og da tenkte jeg, han skriver altså hjertelig velkommen til meg. Han bruker tid på det. Det må telle veldig for han at du skal gå. Er du så feig at du ikke tør gå? Mm. Og det spørsmålet stilte jeg meg, og så tenkte jeg, ok, jeg skal gå på det møtet. Og jeg kom en time før det begynte, for jeg tenkte det er jo kjempefløyt. Mm. Hvis jeg så har profilert meg på helt andre måter og skal komme på et møte, så jeg gikk opp i salen og hadde kun krøpet inn i veggen der, så hadde jeg gjort det, men jeg satte meg helt innerst. Mm. Det som skjedde på det møtet, det var at jeg liksom måtte ta et oppgjør med hvem jeg var. Og jeg ble omvendt på det møtet. Jeg fikk en... Ja, jeg ble omvendt med skikkelig kraft for å si det mildt. Ja, og det har gjort at interessen, dette som har med Israel å gjøre, hvordan vektes den interessen? Ja, jeg hadde foreldre som var... Det var strenge misjonssambandsfolk og levde og ånda for sambandet, og jeg ble dratt på møter i før jeg var liten, noe jeg ble mer og mer sur for og mer hissig. Så jeg sa det til foreldrene mine at dette kan ikke jeg være med på, dette her møtegreiene, de kristne, det er en sånn gjeng at de vil ikke jeg ha noe med å gjøre. Så
Så det standpunktet tog jeg tidlig, 11-12 år. Men min far, han var veldig opptatt av Israel. Han snakket om Israel, jeg husker 67-krigen, så var det et stort alvor i det som skjedde. Han følte veldig med, og han fortalte resten av sine tanker og alt det her. Det fortalte han til familien, og fortalte de det perspektivet som det stod i Bibelen. Han spurte meg mange ganger om jeg ville bli med og høre Faye Hansen, for han var alltid på møter med Faye Hansen. Og for dette, for meg var helt uvirkelig. Jeg brydde meg døyten, for å si det sånn. Men når jeg satt i politikken, så registrerte jeg og observerte at det å snakke Israel ned, det var liksom gjengs. Det ble godtatt av alle. Derfor bestemte jeg meg, jeg må ha en tur til Israel. Jeg reiste til Israel for å se selv hvordan er dette landet, hvordan har de det politisk, og hva mener de selv? Og da fikk jeg et... Jeg husker det første jeg gjorde når jeg kom tilbake, det var å sette meg ned og skrive en artikkel om jødene og Israel og det jeg hadde opplevd. Og når det var gjort, så var debatten i gang. Jeg fikk motstand, så det sang. Og da ble jeg veldig engasjert i dette her. Og på den andre fronten med det bibelske, så har jeg jo gått på møter og fått venner som er omvendt og som er Israels venner, og det har utviklet seg et brennende engasjement etter det. For jeg merker jo i det du skriver, så markerer du det veldig tydelig. Du er, jeg tror også din bakgrunn, yrkesbakgrunn, og at du har de årene du har i politikken, alt dette har gjort at du har en viss bredde. Og så har du pundus til å stå midt i at det blåser. Arbeidet som du nå står i for Ordet Israel, som vi kalte fylkessekretær før, nå er det regionarbeider, det er vi veldig takknemlige for. Og for det er et spennende arbeid der står jeg på Jæren, eller der borte i Rogaland. Si litt om det nå til slutt. Det er et veldig spennende arbeid. Rogaland fylke er jo et fylke hvor det er en stor interesse for det som skjer i Israel og Israels fremtid, og få kunnskap og kjennskap til Israel. Jeg og gode kollega Jostein, vi arrangerer møter, i alle fall en gang i måneden, og ofte flere også. Og det er flere som møter opp på disse møtene. Det som jeg ser, det er at dette er ikke den vanlige bedehuskristne som kommer på disse møtene. Det kommer flere og flere fra mange forskjellige kategorier som er med. Og vi har en veldig åpen tone. Vi har alltid spørsmål fra salen. Vi har folk som kan lufte sine refleksjoner, sine synspunkt, og har en god og åpen dialog. Så jeg føler det er et veldig fruktbart arbeid. Og så legger vi også vekt på det at vi tar opp de aktuelle tingene i Israel. Vi tar opp den aktuelle situasjonen, den politiske situasjonen, inn i bildet. For det er mange er opptatt av hva som foregår i Israel. Det er noen som er opptatt bare av det bibelske, men du må liksom ha kontakten ned i begge deler. Derfor legger jeg vekt som leder på at de får begge de delene i de møtene. Veldig bra. Vi er så glad for det arbeidet der står i, og ønsker dere Guds rike velsignelse i det flotte arbeidet. Ja, tusen takk for det.